Vidaråsen village, South Norway. It's autumn here now. Coming back here with a film camera after all these years, I wonder how we'll be received. That must be the new village hall. I heard it is almost completed now. On my first visit here, I was shown around by a friendly woman called Anna. I still remember the shock I felt when I afterwards realized she was a person very different from me. For her, the only alternative to this life would be some institution. It was in 1966, inspired by Rudolf Steiner and Karl Koenig, that a few families gave up their jobs as carpenters, car mechanics, teachers, and doctors, and founded this village in order to share their lives with people like Anna. It was high school students selling beeswax candles that made it possible to build these houses. Now there are 15 family houses in the village, in each of which 4 or 5 people like Anna share their lives with a family of co-workers. I think it was the gentleness of the people here and their refusal to hide away these differences that has drawn us back now to film the life of this extraordinary community. Hilset jordens nød. Hilset være meg selv i meg.
Hey, here we go. Here we are. Ah. Is that? Bye, bye, Mimi. So this is boy here now. Eh? Now. This is my mate. So this is flitted to Korchak hus. Yeah. Oh, yeah, good. You have been sitting at the toan, du? Yeah. Ja, det er jo det. Er det ok? Ja, jeg skjønner det. Flott. Fint, myk. Ja. Nå må du prøve ikke å tenke på det, ikke sant? Nå konsentrerer du deg om det her, for det er din øvelse som du skal gjøre. Rundt. Å ja, du begynner å lære dette med å bevege. Nå, mye bedre. Sånn, og så hele veien opp. Jeg tror det er bra, Elin. Det er bra. Mm. Nei, jeg var der pølsegryte. Jeg skulle lage noen pølsegryte her. Hvor er den der fantebanden her? Skjær opp til 4 store løk, purre, 2 gulrøtter, sur dem i smør. Skjær opp pølsene i skiver og sur dem med hel vann på. Den dekker akkurat ikke for mye vann. Når det har kokt en time, snakke til med enda så salt hvitvann. Time rør ut med jevning av vetemel, i stedet så var det potetmel. En kopp vann, rør den ut. Gryteretten serverer med makaroni. Pølse! Pølsegryten ble pølsegryt i stedet for pølsegryte. Jeg har blokkpitt av sure frukter. Hva synes du om den? Da smakte det vann og potetmel. Filmfolka.
var liksom de helt firkantete måtene jeg var på, og hvor alt liksom blir teknisk uttenkt på forhånd, ikke sant? Og de tekniske funksjonene er det eneste som blir tatt hensyn til, men man skaper et rom som også er i vinkler og i form og mye mer oppløst og mer organisk levende. Man må tenke på at det skal være mennesker som skal bo i slike bygg. Leve og oppholde seg i slike bygg, så er det jo hyre viktig at disse formene også svarer til menneskets form, som ingen sted er rettvinklet eller firkantet. Og hvor da alt er, ja, det organisk levende, også i de ytre former, kan komme til uttrykk. I dag skal jeg lage kveldsmat. Hvem er jeg? Jeg lager kveldsmat når Anna er borte. Ja. Så er det siste kveld i dag. Ja.
Litt mindre til å håpe det. Det var fint, Tom. Ikke du skal ha så mye. Det er tidlig å komme hos deg. Ja, da var det. Kroggen. Tidde. Kroggen. Tidde. Kroggen. Ja. I morgen kom på gang vi vil. Ja. Hvilket tal er det du skal lære om da? Hvilket tal? Ja. Hvilket? 100 eller 1000. Skal du tegne tallet nå, kanskje? Nei. Ja. Det er en av de største tallene. En av de største. Du sier at jeg har vild middag, men så kommer en som var som hadde opp til middag. Så tar Sonja og videre, så hører jeg ikke mer. Så kommer jeg tilbake og så hører jeg. Og så kommer jeg og sier at så kommer du på scenen nå da. Så jeg sover det. Synes det høres så egoistisk ut, Tom? Nei, det er jeg ikke, men jeg må bare si sin mening. Hvis man ikke nytter det, så det er feil. Du synes som en egoistisk mening? Nei, det er rett og slett sannheten det. For sannheten må ut i livet. Ellers så kan ikke vi bli her. Vi stenger hallen da. Nei, nei. Men vi er jo på allting allikevel. Men ja. Vi må ut. Skal vi gi hallen til turen for en ny hønse? Ikke ordentlig. For å utarbeide kulturlivet så må vi da gå på det vår eneste gang. Tenk på det. Tenk ikke bare det heller. Vi må prøve også å pleie det videre og videre. Men husk på, vi kan også bli skitende. Fordi at vi jobber jo hardt på bakkeriet. Det vil jeg innse og si. Og det er et yrke for seg selv. Bakkerlivet er jo hardt yrke. Kan dere ikke innse det? Nå får jeg bare nå. Si takk for maten nå. Nå har du takk for maten nå da. Nå kom igjen da. Takk for maten. Skaper vi egentlig selv. Men den gav vi selv makten liksom å ta fatt i oss vårt eget liv og gjøre noe med det, så skaper vi mening. At vi kanskje kan prøve noe nytt for å få det til å virke lysere. Det er ofte det at når liksom, vi føler oss sinte og sure, og, så er det liksom da det spirer noe. Det kommer et lysstreif inni oss. Det er veldig rart, men det gjør det sted. Jeg synes jeg er sikker. Vi har opplevd da Gunnar døde. Og så hvordan han i det siste året, eller de siste to årene, hvordan hans legeme blir dårligere og dårligere. Og hvordan da han døde,
Og han fikk på seg en hvit skjorte, husker dere? Og, en, og lå der som en, med en ny drakt. Og lå her i rommet i tre dager, hvor mange av oss gikk og så Gunnar. Og hvordan, i alle fall for meg, så var det som om han hadde fått en ny kledning, en hvit kledning. Og så lurte jeg på om ikke den kledningen går vi med også i livet, usynlig. Denne kledningen er nok spesiell. For det er nemlig lavet av noe annet tøy som ikke vi kan forstå. Og annet hemmelighet inni. For å trekke den ånden ut fra hans kropp. Det har jeg kommet til. For jeg har spurt inn av prestene i Drammen, og han sa at det er spesiell kledning for å holde salvingen til like med kroppen når ånden går ut. Hvis vi danner oss et indre liv, hvis vi arbeider på å tenke og føle ting, gjør oss bevisst hva vi egentlig vil. Og det gjør vi jo ofte sammen, ikke sant? Når vi skaper et spill, så er det jo ofte det som lever mellom menneskene som betyr noe. Ikke det synlige der, men hva som oppstår av impulser mellom menneskene. Et forhold mellom oss, et kjærlighetsfullt forhold mellom hverandre. Her har du en fin kål til deg. Den kan du spise. Den er nydelig. Egentlig, det er morsomt å ta hodet på dem alle sammen. Kom igjen. Reidun, nå kommer de også. Ja. Kom igjen. Kom igjen. Det er tungt, det er. Det er tungt, hva? Men det går jo bra. Finner du med kontrakten nå? Mona, hæ? Sett en scen inn, vi kan se opp på meg. Kan du ikke flere tre ganger? Da. Ja, se. Kom, du måtte komme litt frem. Thank you.
Måste mera till det där. Vi för det vi kommer inte igen till nu. Hva er det du skal ha for noe? Te. Te, ja. Hva er det te? Te. Sånn er det.
Hvorfor? Jeg vil at kamerene står der borte. Der. Hei! Gave! Det her. Skal jeg hente siste, kanskje? Skal jeg hente siste, eller? Jeg skal fortelle til husmor. Skal ikke si det. Jeg kan ikke noe for dere her. Jeg ikke så kjent. Jeg har ikke noe med te og grønn i deg. Kanskje jeg kan komme bort? Ja. Da kan det koste deg. Det står da. Ikke driss ut vingene til, da. Nei, da. Det står da. Skal jeg spørre Sissel om hun kan hjelpe deg? Ja. Hun trenger hjelp i seg. Knytte deg igjen. Helt fint. Får vi ta vekk prisen med? Ja. Vi har 30,5. Ja, takk for det. 50. En brus? Ja. Hva er en brus da? Solo? Ja. Ja? Sånn. Skal du ha en dropp sesko? Sånn det? Hva skal du ha da? Skal du ikke ha med? Mm. Ja, Per. Nei, Per. Sånn. Nei. Sånn er det. Og den lakrisen, da. Den lakte. Det er en som er. Kjersti, hva skulle du ha? Ja. Ja. Hva skulle du ha? Be, da. Ja, da. Hva skal du ha? Ja, takk. Ja. Den. Ja, den sånn store? Ja. Ja. Og så? Og den. Og den også? Ja. Nei, jeg vil ikke. Hva skal du ha for noe mer? Den. Og den og den. Alle sammen? Ja. Ta den. Du fikk den. Du fikk den av meg. Og da, solo? En solo? Ja. Aha. Og det er ikke... Se! Fanne gre! Kom igjen da, André! Solo. Ah, jeg bor i den der... Ja. I den åpne linjen igjen. Jamen, så er vi ikke. Nei. Jeg synes det var mye mer koselig med hodet mitt. Du kan brekke fingeren. Hei! Ja, jeg vil ikke det. Du kan få den her. Hei! Kan jeg få den? Nå blir det opp med ditt. Der fikk den! Nei, jeg fikk den. Du kaster den. Du må hive den. Ja, den må du bare gi inn der etterpå. Du må kaste den. Ja, her kommer den. Takk. Ja, det gjør den nok.
Men jeg gir ballen videre, så kanskje flere har noe som de følte var viktigere. Hvis du kunne jo fortelle oss litt om lommepenger. Du er så dypt inn i pengepungen. Ja, det var en god idé. Alle mennesker, de må ha en viss sum penger, så de kan så kan jeg disponere helt fritt uten at noen stikker nesen sin opp i det, forstår du? Mm. Om du kjøper tobakk, eller om du kjøper sjokolade, eller om du kjøper brus. Det bestemmer du selv, faktisk. Det var jo temmelig revolusjonært for oss. Det var penger som vi ikke skulle liksom måtte legge frem for hverandre og si hva vi har brukt. Men det var penger som vi mottok, og som vi da beholdt for oss selv. Behøvde ikke å fortelle noen hvis vi skulle reise til byen med den eller den, for eksempel, og gjøre det eller det. Og så dette med begeistring, hva er det liksom? Hvordan kan vi greie å få til det? Og vi, ja. Det er så lett å si det, men da gjør det. Ah, dritt! Ah, skit, sier jeg bare. Dette landsbymøtet. Her på Vidaråsen har vi jo fått nå denne nye hallen. Og det er vel et viktig spørsmål for oss nå. Hvordan går vi videre med dette bygget, og hvem har ansvaret her for å slukke lyset? Og hvem vil vaske her, og hvem vil påse at, ja, at det er skikkelig ned på baden eller doen, og det er mange oppgaver her å passe på, egentlig, i dette bygget. Og hva skal vi bruke det til, bortsett fra landsbymøtet? Og skal vi snakke litt om det nå? Det jeg har tenkt på var at vi hadde noen komiteen som kunne gjøre rent der. Ja. Og vi ikke hadde med den scenepeppen bød når det kommer av. Det kommer til jul. Det skal passe på det og drar det frem og alt. Ja, det er viktig spørsmål. Og jeg mener nå, mener jeg at hvis jeg har sett, folk har dratt i det scenepeppet der nede, nemlig. Men samme som er født i skaten skal egentlig lære nå ikke å dra, og da sier Gud at det kommer til. Hadde ansvar for sceneteppet, gjorde rent halv, og gjorde det som skulle her. Lars? Ja, Erik foreslår at vi danner en komité for bygget her. Det synes jeg er et godt forslag, egentlig. Men vet ikke. Erik og Terje Thoresen og Anne Medalen og Tim. Kanskje komiteen kunne møtes, og så kunne de i komiteen fordele arbeidet. Eli også ville si noe. Jeg ville også være med.
Eli vil også være med I denne komiteen. Ja, det måtte kanskje Nils innkalle, da. Eller Stefan, ja. Ja, jeg tror ikke det til dette punktet her. Men jeg kan godt komme frem. Vær så god, Kjersti, eller si noe. Du vil her. Det var alt sammen. Og da har snakket mitt sinne på en fot toa, og jeg får ikke ha det ikke bedre mikk. Toa til jeg, og så må man rette til meg. Ja, og alt sammen, da saken vi sitter og kåpler, og vi akkurat gjør det tingene jeg har sagt, og da, og da, og da, sa jeg, for du tykker deg mot deg der. Se, jeg har ikke mot om jeg har sagt noe gøyre på siste tid på deg, sier jeg mot deg. Takk for det. Ja. Takk.